Har vi hele tiden nå vært på dette med mentale modeller eller ulike instanser i vårt eget indre liv som enten krangler eller overkjører hverandre eller stemmer som ikke får plass. Så det virker som det er liksom som et ubalansert demokrati eller et diktatur som foregår på innsida. Og det synes jeg er en litt grei måte egentlig å tenke på vårt indre liv på, for det gjør det synlig for oss. Det gir det et begrep, og jeg kan lage et bilde av mitt eget indre liv, sånn at jeg ser det for meg selv. Og en av de der topografiske modellene over psyken er jo Freud sin, som kanskje er liksom den mest kjente, hvor vi har et superego, og vi har et ego, og vi har et id. Og så er det da kommunikasjonen mellom disse instansene og balansen mellom de som er viktig for hvordan vi fungerer.